Hysj, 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 hysj. I dag må vi prøve å være veldig, veldig stille. Det er viktig at Petter Northug får så mye ro som mulig. Velkommen til Nytt på Nytt. Gjesten på Knut Nærums lag ble nummer 20 i årets Melodi Grand Prix. Og for det skal du få en blomsterbukett av oss. Hadde du vunnet, så hadde ikke NRK hatt råd til hverken oss, Bit for bit eller Skavlan. Didrik Solli Tangen. Gjesten på Are Kalvøs lag er programleder i Torsdag kveld fra Nydalen. Men i kveld har hun sett feil i kalenderen og blitt med i Fredag kveld fra Marienlyst. Else Kåss Furuseth. Først skal vi ta en titt på ukas viktigste saker. På tirsdag fikk vi vite resultatene av prøvene til Petter Northug. Den norske kirke har opprettet en ny prestestilling til Einar Gelius. Ole Gunnar Solskjær fikk denne uken en statue i Molde. Da har jeg fått en melding om at en mann på Kløfta frøs på ørene i dag etter at han hadde glemt å ta på seg lue. Mer om VGs førsteside i morgen litt senere. Vi skal ha rebusoppgaven. Didrik og Knut, følg med. Hvil deg nå, du er sliten. Hvil din kropp, før din kraft ebber ut. Mil etter mil etter mil. Første som slår meg her er jo Northug vrakes fra landslaget, erstattes av Jahn Teigen. Ja, Altså, det er noe jeg veldig betalt for å se. du ville. Men på mandag så fikk vi vite at Petter Northug kanskje var syk og kanskje ikke kunne gå VM. På tirsdag kom blodprøvene, og da var det krise. For han var frisk. Så det viste seg at han dessverre ikke var syk, bare dårlig på ski. Men det som er så rart, han har jo gått på ski i mange, mange år nå. I 30 år, fra nesten han ble født. Og først nå så er han sliten. Og han ble jo testet da for diverse ting, blodprøvene. Kyssesyke. Tvar. Det var ikke tvar heller. Jeg er veldig glad for det. Hva er tvar? Du vil ikke ha tvar. Nei, ok. Det er greit. Men jeg har sjekket, han ble testet for tvar, kyssesyken og cytomegalovirus. Tvar er i klamydia-familien. Cytomegalovirus er herpes-familien. Og så har du kyssesyken i tillegg. Har du sett kjæresten til Northug, eller? Ja. Rakel Nordtømme. Da er det greit å ha litt klamydia, for hun er jo... Det er ikke lov å si på TV, men hun er veldig pen. Jo, det er lov å si på Det er TV. lov å si på TV. Du er så vakker at jeg gjerne skulle hatt klamydia. Altså, Litt rart kompliment, men det er litt fint med. Men var Northug overtrent, eller var han bare sliten, eller var det totalbelastningen som var for stor? Vi vet ikke. Han var akutt overtrent. Han var det? Ja, akutt. Det er jo forskjell på overtrent og akutt overtrent. Men er overtrening nødvendigvis en dårlig ting? Nei, det kan jo hende nå at dette kommer til å bli positivt, at det kommer til å bli det nye begrepet. Altså, det er inn med overtrening. Zumba er ut. Overtrening er inn. Ikke så frekk altså når Zumba er ikke ut, for det er veldig inn, for jeg har lest på Line Meister sin blogg. men du har ikke prøvd det selv, Zumba? Nei, jeg bare leser om det. Så du er ikke i fare for å bli overtrent med det første? Jo, jeg kjenner meg igjen, altså går jeg opp trappa. Overtrent. Men andpusten er ikke det samme som overtrent, du vet det? Hvordan vet man at man... Det er et tegn på at du er undertrent, egentlig, det du snakker om det her. Jeg føler litt sånn, har vi ikke flere kort å spille på? Altså, det virket som at nå var utrolig krise, fordi at Northug nå ikke var mulig for at han ikke kunne stille i VM. Har vi ikke flere kort å spille på? Er det bare Northug på landslaget? Svaret på det er ja. Ja, det er bare... Ja, fordi det er irriterende at nå skal vi ha liksom VM i Ski. Skia nettopp, ikke sant? Jeg tror Det er jo... det heter på ski. Til og med. Det er på Skia. Og det er jo enda større enn da Rybak vant Grand Prix-finalen. Det var en vits jeg fikk av... Ja. Gir du skylden på Didrik? For en dårlig vits. Det var det. Det er...
Jeg var litt redd for at Northug ikke kunne gå VM. Lurte en stund på å melde meg ut av Norge, men så gikk det opp for meg at nei, det er jo ikke noe problem, for vi kan bare utsette VM til han blir frisk. Enkelt og greit. Det er vårt VM. Trenger vi egentlig andre deltakere i VM enn Northug? Det er jo spennende nok å se han gå, altså se hvor lenge det går. Der gikk han på en smell. Det er jo spennende nok det. Ja. Men dette viser jo at han er menneskelig. Han er Ja. ikke noen maskin. Han kan bli dårlig, og da vil jeg kreve å få tilbake den delen av skatten som er gått til toppidrett. For jeg betaler ikke skatt for at folk skal bli syke. Men jeg er glad for at han har gitt oss denne her overtreningsforklaringen på noe som er relativt vanlig. Altså, han er for så vidt frisk, men ikke spesielt rask på ski. Det kjenner jeg meg igjen i. Ja, det betyr at jeg har vært overtrent hele livet, faktisk. Ja, men vi må innse at dette er sånne ting som kan skje, fordi at som skiløper så er det veldig mye å passe på. Du har ski, du har staver, og så skal du passe på at du går i riktig tempo. Det er det. Og den der Er det er jo- enkeltdans, eller er det Ikke dobbeltdans? sant? Masse å passe på. Ja, og ikke trene for hardt. Ikke for lite heller. Du har et støtteapparat, men de har også mye de skal tenke på. Jeg synes det er gøy at han skal overvåkes konstant av en naprapat. Det synes jeg er fint, for da er det ikke så farlig med det overvåkingsgreiene lenger, når det er naprapater som står for det. Det sitter, hele Oslo aromaterapiskole sitter oppe ved siden av amerikanske ambassaden. Ja. Naprapaten. Ja. Nei. Naprapaten skulle studere Petters muskulatur hver eneste dag. Det høres jo deilig ut, men tenk å sitte bak i den pulken der, da. Og være med å overvåke hele tiden ute i skogen der. Jeg leste at han har naprapat, og da tenkte jeg, har ikke jeg også hatt et snev av det en gang? Det er jo Men er han ikke nå sykemeldt? Og så går han likevel på ski? aktiv sykemelding. kalles det. Aktiv sykemelding. Ja. Men er dere beroliget nå? Er dere trygge på at Petter er på vei tilbake, og vi kan slappe av? Ja, Ja. jeg tror han kommer til å gjøre det veldig bra i VM i overtrening, som skal være nå neste år. Det er riktig som dere sa. Petter Northug har trent så mye at det har blitt spekulert i om han må stå over VM i Oslo. Sportslig leder i Skiforbundet, Vidar Løfshus, er ikke bekymret og sier til Dagbladet at det er vanlig å ta seg ei uke i senga av og til. I hvert fall når du har så pen kjæreste. Er dette den samme kjæresten som ifølge Dagbladets forside hadde spilt inn en video som hun angret på? Og så kjøpte jeg avisa, og så viste det seg at nei, hun hadde hatt på seg en pelsjakke. Det var det hun angret på. Det er lureri, altså. Du kjøpte avisa På en i måte. håp om at du skulle være noe Yes. annet. For du er en sånn mann, nemlig. Det viser om ikke annet at Dagbladet fortsatt fungerer. Men du dobbeltklikka. Nei, jeg kjøpte det på papir, jeg er gammeldags. Du ville se videoen på papir? Og du kan si hva du vil om pornofilmer, Knut, men det er noe eget med pornoblad. Hørte du skal filme den boka til Einar Gelius nå? Sex i Bibelen? Ja. Skal det? Hva skal filmen hete? Sex i Bibelen, The Movie. Yes, sir. For et team, altså. Else og Are, Ja. denne går til dere. Tusen takk. Redd for hva de tenker på. Eneste som mangler nå. Gæren mann med makten og en knapp å trykke på. Redd for hva de tenker. Ja. Aller først vil jeg takke på vegne av mange av oss som vokste opp på 80-tallet over at vi nå endelig fikk høre Framtidsskrekk med Ole Idole igjen på norsk TV. Det har blitt så altfor lenge siden sist. Ja, det er det. Ja. Mange har glemt det. Du har ikke vokst opp med Ole Idole. Nei. Pre-Ole Idole var jeg mer sånn. Det er tidsskille, det er akkurat som andre verdenskrig. Før og etter. Så når du hører denne her, så ringer ikke Det noen bjeller. ringer ikke noe bjelle, altså. Ja, men Det det gjør er ikke det. senere Ole Idole som Space Action, Sex og Blod. Er det noe forhold til den? X-Ray Specs? Nei. Jeg husker bare Sayonara, sayonara, you are the girl I'm waiting for. Ja, dette er jo som å være i juleselskap med pappa. Hva er faren din som må synge Ole Idole? Du drar alltid fram Sayonara i godt lag. God jul.